er jeg på et hotellrom i London. Dette er helt koko opplegg. Jeg skal hypnotiseres og intervjue Hugh Jackman. Og det kommer jo antageligvis til å bli flaut, men jeg er veldig spent på hypnotiseringen. Jeg har aldri blitt det før. Hva er det som skal skje? Ja, du er klar for litt hypnose? Ja. Ja, da... ja, det vet jeg ikke. Nei. Så det jeg skal gjøre først nå er at jeg skal bare vugge deg litt frem og tilbake. Mm. Og så bare la kroppen følge etter deg hvor jeg fører den, ok? Ja, bare stol på meg. Så skal øyelokken bare fortsette å ligge der som en tom sekk. Så blir det skått inn i nesa. Om et øyeblikk skal jeg telle til tre. Når jeg har telt til tre, så vet du at du skal presse ned mot handen min. Inn i nesa, ut gjennom munnen, enda mer press, og bare... Så fikk jeg på all spenning, sånn at mens energinivået ditt nå synker, mens jeg vugger hodet frem og tilbake igjen, så blir det mer og mer avslappet. Hver eneste gang som du leser ordet «you» på engelsk med blå bokstaver, så får du et overveldig ønske til å si «you» tuddle uten. Tenk over det, og etterpå så vil du finne det ekstremt morsomt. Men likevel, hver gang du leser det blå ordet «you», så vil du si «tuddle oppgift». Hver eneste gang som du leser ordet «vulnerin» med rød skrift, så vil du automatisk, som en reflekshandling, avslutte det med et kort «bf». Slapp av godt av, ass. Han har fått meg ganske rolig i kroppen, i hvert fall. Nå er vi inne på et rom der alle venter i forkant på intervjuet med Hugh Jackman. Jeg gleder meg til å gå hjem. Jeg lurer på hvordan det funker. Ok. Ok, thank you. Hello, it's nice to be here. Congratulations with X-Men Days of Future Past. Thank you, I'm man. A big fan, so it's... Thank it's, you. Yeah. How is this this different from the other X-Men movies? It's a lot bigger. It's a lot bigger? Well, it's the biggest of them all. Actually, I think it's one of the biggest movies Fox has ever made. Okay, okay. How is to play Wolverine this time? I'm enjoying playing Wolverine more than ever. It was just phenomenal. Yeah, because in this movie, your character travels back in time. Mm. Was that a new experience for you, Toodaloo? I'm kidding. Yeah, I don't do a lot of time travel. I've been in a time travel movie once before. What do you, Toodaloo, find the most interesting about the character Wolverine Wolf? The most interesting? I think the depth to the character. Is what's most fascinating, the reason why I enjoy going back to it year after year. Yeah. Except from Wolverine Wolf, what's your favorite character in X-Men? Probably Magneto. I have to admit that I always dreamt about playing a superhero in, really? In a Hollywood movie. Yeah. Like you to Lidu do. And do you to Lidu have any tips for me? For you? Yeah. Yeah, don't do what I did. If you're going to play my part, don't think you can get into shape in 3 weeks. Yeah, that's going to be perfect. Okay, it was nice to meet you. Nice to talk to you, man. Good luck.